God dag, Arne. Vel møtt til ny uke med nye forelesninger. I dag er det vanlig forelesning, dobbelttime. Neste forelesning er torsdag klokka 10.15. Altså ikke fredag, men torsdag. Og da får vi først besøk av Anita Porsch. Det er up and coming podcast-vert, som noen av dere kanskje har hørt. Og hvis ikke, så anbefaler jeg at dere går inn på søk opp The Anita Porsch Show. Og ser litt på hva hun har drivet med og hva hun driver med. Jeg tror det kan bli interessant. Så må jeg vise koppen min i dag. Sidan. Det er litt dårlig. Det er altså en såkalt makromummikopp. Og noen av dere vet, kanskje at den ble laget laget til ære for makroøkonom Jan L. Andreasen i Eika-gruppen. Etter at han kom med en del ganske negative uttalelser om bitcoin. Han sa blant annet at det var bedre om du samlet på OL-pins i Lillehammer og mummikopper. Antageligvis ville det gi deg bedre avkastning enn å satse på bitcoin. Og da var det også satt inn i Bitcoin-miljøet som kastet seg rundt, laget mummikopper. Det er jo ikke en ekte mummikopper, man lager i hvert fall en kopp. Spesielt designet med tanke på Andreasen, og han lager den i et garantert maksimalt opplag på 21 kopper. Altså i god Bitcoin-humoristisk ånd. Ja. Det var innledningen. Så må vi vel over på dagens tema. Ja, ja. Altså, akkurat som med bitcoin, da, der vi vet at det blir jo ikke 21 millioner bitcoin. Det blir en god del mindre på grunn av, skal vi si, knuste bitcoin. I alle fall bitcoin som har forsvunnet, og makromummikoppen, den stiger alltid verdi, for det går rykt om at en alt er knust. Vi skal se, kanskje Jan L. Andreasen får rett til slutt at dette blir virkelig et objekt som til og med konkurrerer ut bitcoin. Vi får se. Nå skal vi få opp dagens presentasjon. Da håper jeg at dere ser den. Må jeg lett få med meg chatten også. Ja, dagens tema er å fortsatt har vi hatt litt om pengedanning. Vi skal inn på stabil valuta, såkalte stable coins, og vi skal snakke om digitale sentralbankpenger. Ja, jeg har fått en del svar på spørreundersøkelsen. Fortsatt er det mange som ikke har svart. De fleste har ikke svart. Jeg har vel i underkant av 40 svar nå, så jeg håper jo, jeg rekker med, de som følger forelesingen, de har sikkert svart alle sammen. Men dette er jo da en påminning til de som ikke har svart, om at de tjekker ikke å bry. Står at det litt ifra forrige dobbeltime. Pengedanning, framveksten av private penger, og så går vi over på stabil valuta og digitale sentralbankpenger. To ting og to begrep som har mange likheter faktisk. I alle fall at de forsøksvis er stabile i forhold til fiat-valuta. På den siste delen så har jeg jo lagt opp en statusrapport fra Norges Bank fra i år,
som pensum. Men jeg anbefaler ikke å lese de to første rapportene som laget I den serien om digitale sentralbankpenger for å få full innsikt. Og så skal jeg komme litt på nå. Jeg skal også legge ut en presentasjon fra Peder Østby I Norges Bank. Han var på et seminar som arrangerte I 2019. Først 2018, det var altså første Bitcoin-kurset. Første år jeg underviste I Bitcoin-kurset. Etter første har etablert det. Da arrangerte jeg også et seminar som en del av kurset. Det heter Hva penger? Altså det som vi har valgt med nå I de siste timene. Et ganske omfattende spørsmål. Men vi hadde da et seminar høsten 2018. Og da hadde vi flinke folk som innledere. Vi hadde Morten Søberg, som vi forhåpentligvis skal ha med oss som gjest. Jeg håper å få han med kanskje neste vek. Jeg kan ikke love for mye, men vi skal I hvert fall få med Morten. Jeg har snakket med han, og han interessert I å delta. Han snakker også om soldalaren som storkner vannesvettet, altså dette kjenner de fra Vinje. Han snakker jo om Miles, han snakker spesielt om Svalbardpenger, så da vil bli tema når Morten kommer på besøk. Vi hadde med oss Lars Fredrik Øksendal, en av forfatterne bak Norges Banks historie. Vi hadde Klaus Johan Myhrvold fra Universitetet I Stavanger som snakket om pengebegrepet, altså dalar, skilling, krone, øre, øre. Altså, hvor kommer dette av? Ebba Bøye, Rethinking Economics Norge, snakket om økonomernes forhold til penger før etter finanskrisen. Og vår venn Torbjørn Bull Jensen, han snakket om hvorfor bitcoin har verdi. I en presentasjon som heter fra Nazarius til Nakamoto. Jeg skal legge ut alle disse presentasjonene. Og seminaret da kan de jo, hvis de har tid, jeg vil si det var et kjempegodt seminar, gode foredrag, og det ligger på YouTube på den resten her. Bitcoin-kurset 2019, så gjentok med suksessen, for å si, og arrangerte et nytt kurs. Og da hadde vi med Peder Østby, så da snakket om det dagsaktuelle temaet digitale sentralbankpenger. Vi hadde med Andrea Thorup, igjen Rethinking Economics Norge, så en tenketankorganisasjon, en global organisasjon, så så kommer med viktig og interessant kritikk av dagens økonomifag og behovet for å fornye økonomifaget. Og hennes spørsmål var hvem bør lage fremtidens penger? Og det var jo ganske aktuelt, ja selvsagt aktuelt I kryptosammenheng, men ikke minst fordi Facebook nettopp hadde lansert Libra. Sommeren 2019. Derfor var spørsmålet høyaktuelt. Håkon Rikles, Civita, han tok for seg penger I et historisk perspektiv. Og Torbjørn Bulljensen var igjen på plass og snakket om money on the blockchain. Jeg skal legge ut disse presentasjonene nå, og opptaket fra seminaret finner de på den adressen der. Igjen et veldig bra seminar. Jeg skulle jo gjerne ha... Jeg lekte jo med tanken å arrangere et seminar I høst også, men kombinasjonen av 100% digital undervisning og usikker koronasituasjonen gjorde at det da dessverre ikke ble noe av, eller ble noe av. Men jeg har stor tro på denne formidlingstypen også, og selv om jeg klarer å få tak I gode foredragsholdere.
Så vi får se, kanskje neste år, at vi kan gjøre noe lignende. Dette er for så vidt litt løsrevet fra dagens tema, men jeg måtte nett vise den fordi man viser den egentlig dramatiske endringen som har vært på gravesida i bitcoin, altså mining, fordeling av regnekraft, fordeling av hash rate mellom ulike land. Vi vet jo at det har vært store omveltninger i den sektoren, i den delen av bitcoin. Og det ser jo tydelig her hvordan aktiviteten i Kina har stupt. Ifra å ha vært godt over 50%, og egentlig opp mot 50% helt fram til i vår. Så har han ifølge Cambridge, altså på Cambridge Bitcoin Electricity Consumption Index, en munnfull. Ifølge dem så har han stupt til null. Da vi må spørre oss, er dette sannsynlig? Nei. Det er ikke sannsynlig at aktiviteten i Kina er null. Så her må jo Cambridge CBECI-gjengen nok modifisere litt. Ikke tvil om at aktiviteten i Kina har gått dramatisk ned. Han er neppe på null, og det er flere ting som gjør at denne statistikken sannsynligvis er noe feil nå. Men at Kina ikke lenger er den dominerende landet, det er helt sikkert. Og det er jo også en bra utvikling. Ifølge denne oversikten er det nå USA som overtaker ledelsen blant land. Og det kan nok sikkert stemme. Uansett så er det en mye jevnere fordeling mellom land enn det våre. Og det er jo også bra. Altså, vi ønsker jo at reknekraft, altså hash rate, graveaktivitet, er så distribuert som mulig, og lite konsentrert som mulig, lite sentralisert. Og da er det viktig å bli spredt på flere land, og også at det blir spredt på så mange aktører som mulig. Det er også viktig at den delen får inn flere enkeltaktører, liksom meg og deg, altså oss. Altså, det beste vil være, og vi ser en slik trend, at vanlige folk, det er fristende å ta en omskriving av Arbeiderpartiets valgkampslagår, det vanlige folks sin tur. Altså, nå er det vanlige folks sin tur til å delta i bitcoin-gravingen. Det er absolutt, det er flere muligheter, og ekstremt viktig for bitcoins i fremtiden at dette blir så desentralisert som mulig. Jeg ser jo det er en kommentar her om Coconomics. Der er jeg så heldig at jeg får delta i år. Coconomics er en den mest spennende økonomikonferansen, den eneste kanskje i Norge. I hvert fall en konferanse som har vært og er utrolig artige, spennende, mange ulike interess med foredrag, diskusjoner, paneldebatter og mange spennende tema. Jeg skal presentere den neste boken om bitcoin, og ellers skal jeg gå rundt og kose meg på de mange arrangementene som er der. Det er altså i Stavanger fra 27. til 29. eller 30. oktober, altså i slutten av neste vika. Jeg skal komme tilbake til covid har påvirket neste vikas forelesing. Det er godt mulig å gjøre da. Men altså, har de mulighet til å delta på Coconomics, så må de ikke nøle. Det er kjempespennende. Så, tilbake til pengedanning. Og vi var vel
inne på dette av to hovedretninger for hvordan penger oppstår. Den ene er den markedsdominerte tankegangen, altså at penger har utviklet seg fra i vare, commodity money, commodity altså i vare. Og den andre teorien er jo at penger er ikke noe annet enn da staten sier det, altså fiat-versjonen, fiat-definisjonen. Og disse ulike teoriene gir jo også opphav til ulike forståelser av både penger, begrepet og i tillegg til pengedanningen. Og det utvikler seg ganske ulike skoler utifra disse teoriene. Vareteorien, altså markedsteorien, der er det jo også noe som heter regresjonsteori, altså at du kan gå baklengs da, ifra dagens penger og nøste tilbake til hvordan varebaserte penger har oppstått. Det er kanskje Ludwig von Mises mest kjent for den regresjonsteorien. Det har jo vært prøvd brukt på bitcoin også, men jeg vil si med kanskje ikke så stort hell. Altså, de som er tilhengere av denne teorien har jo prøvd å bruke den på bitcoin for å bevise at bitcoin også har utviklet seg på lignende måte. Men jeg er vel litt usikker på om det ser litt hold i da. Vi så på hvordan dette gir seg utslag i ulike økonomisk forståelse på makronivå, altså makroøkonomisk forståelse, særlig knyttet til penger da. Der vi har på hver sin enda av skalaen, så har vi Keynes-inspirerte keynesianerne, og vi har den østerrikske skolen på den andre siden. Og på en måte i mudlo her så har vi den som vi da kaller monetarismen. Spør du tilhengere av den østerrikske skolen, så vil de si at monetarismen er bare en slags falsk Keynes-variant. Vi har ikke så mye til overs for den retningen. Han ligger kanskje litt nærmere Keynes på viktige områder enn han ligger den østerrikske skolen. Vi så på de viktige egenskapene for at noe skal kunne fungere som penger. Og da snakker vi ikke om funksjonen til penger, det er noe annet, men egenskapene til penger. Egenskapene til gode penger. Og vi ser at de skårer jo likt på de ulike kravene her. Mulig at vi har vært litt snille med bitcoin her, og gitt bitcoin litt mange poeng. Det kan nok diskuteres da, og litt strenge med fiat-penger. Det er i hvert fall en relevant kritikk da, men først og fremst skal vi bruke denne tabellen og denne oversikten over egenskaper til å vise styrke og svakhet, og hvorfor de ulike pengetyperne er sterke på de spesifikke egenskaperne. Vi så gå på pengemengde. Startet med M0, så er basispengemengden. Så da er i hovedsak kontantene som er i omløp, pluss penger som vi aldri ser, i hvert fall oss vanlige innbyggere, ser ikke de pengene, det er bankene sine innskudd i sentralbanken. Det er sentralbankpenger som kun flyter mellom banker og sentralbanken. Så har jeg på en måte lukket kretsløp. Fra M0 så utvider vi stadig til M1, der vi får med kontopenger, hvor vi har M2, så er det brede pengerbegrepet, og M3, så er det enda bredere. Jeg tror det var vel dit vi kom sist da. Det er et spennende spørsmål. Hvem er det som lager penger? Og som vi har vært inne på det før. Spør du
skal si, mann, kvinner på gata. Det har vært jo gjort i en undersøkelse nå, men jeg må prøve å søke den fram. Jeg mener at da storparten, jeg tror det var over 70%, mente at det var Norges Bank som laget norske penger. Det vil si, de lager alle penger. Så da, ikke i tilfelle, dette vet jo vi. Vi vet jo at Norges Bank lager bare en bitte, bitte liten del, og en stadig mindre del av pengene våre. De lager da det som går innom det M0-begrepet. Men storparten av pengene vi bruker i dag, de er laget av private banker, faktisk. Det er private penger. Det er jo det er ganske mange som ikke er klar over det. Og enda mindre kjent er det kanskje at de pengene er nesten laget ut fra løse luftet. Og mest omtrent som bitcoin da. Så neste gang de hører kritikk om at bitcoin kan jo ikke være noe verdt, det er jo bare luftpenger laget ut av løse luftet. Så kan de jo svare at akkurat der har de jo mye felles med de vanlige pengene våre. For de også blir laget ut av ingenting når bankene yter lån. Og det merkelige er for de fleste at det er ikke innskott som gir lån, men det er lån som gir innskott. Altså vi må snu over vårt ganske mye rundt for å forstå dette, men når vi tenker på hvordan et lån oppstår, så ser vi jo, la oss si, du søker om lån til å bygge et hus, du får innvilget lånet, banken plasserer 3 millioner kroner på kontoen din, og så får du et innskott på 3 millioner kroner. Da du ikke hadde, kanskje nesten ikke noe for før. Altså lån skaper innskott. Og så kan du jo si at banken hadde jo innskott fra før da, både for deg og andre. Men det utgjør en liten del av det samlede lånet. Og det er dette som heter fractional reserve banking. Så jeg er usikker på om jeg har et godt norsk ord for. Og en annen måte å si det på, det er den kreditdrevne pengesystemet som vi har i dag. Det er drevet av lån og kredit. Det er det sentrale i dagens pengesystem. Oppfordrer alle om å lese Arne Kloster sitt innlegg på Norges Bank sin blogg, Bankplassen. Der er det mye interessant, mye bra. Og han skriver der en artikkel fra et blogginnlegg fra 2019, hvordan skapes penger. Der skriver han noe av dette som vi har vært gjennom nå. Det er, ja, det er mange interessante blogginnlegg der, men et par andre de også bør kikke på er spørsmålet, hva er penger? Da sett ifra en jurist, og det er da en jurist i Norges Bank. Og Arne Kloster har skrevet nytt innlegg i år om verdien av bitcoin, så de også kan kikke på interessante innlegg alle ser her. Hvis bankene kan lage penger ut av ingenting, hva er det da som hindrer de å bare gå helt amok? Og det er jo selvsagt noen ting da. Ellers hadde det jo ikke dette gått helt ikke. Det første fremst i styringsrenta, så da er Norges Banks kanskje viktigste instrument, i og med at de ikke har noe særlig påvirkning på den direkte pengedanningen, så er det styringsrenta som er viktig for både hvor mye penger som blir laget, ja, og styringen av økonomien, rett og slett. Styringsrenta har fram til nylig vært null. Altså
etter nedstengningen 12. mars i fjor, så setter Norges Bank ganske fort renta. Når vi snakker om renta for Norges Bank, så er det styringsrenta. Det setter den til null. Og styringsrenta, det er renta på innskott som bankene har i Norges Bank. Alle banker har reserver stående i Norges Bank, og de får renteinntekt på den plasseringen. Det vil si, med styringsrenta på null, så får du jo ikke noe. Og tillegger styringsrenta til mer stimulerer det bankene til å låne ut, plassere pengene sine andre plasser og gi lån. Dette er jo litt enkelt forklart, men nå er jo ikke dette et kurs i makroøkonomi, så vi får tåle det. Men styringsrenta er viktig, og andre faktorer som påvirker bankene sin pengedanning, det er jo etterspørsel fra kundene, låntakerne. Hvis det er lite etterspørsel, så er det også, blir det også et lite lån. Det gjelder jo både private kunder og bedrifter. Det er selvsagt en kreditrisiko, altså risikoen for at låntakerne ikke klarer å betale tilbake lånet, altså misligholdt. Det er klart det påvirker jo i stor grad. Og så er det en likviditetsrisiko. Eksempelet vårt med at du får et huslån på 3 millioner, du får 3 millioner på kontoen din i bank A, så er det ikke noe bank A kan gjøre for å hindre deg i å flytte deg pengene i en konto du har i bank B. Og dermed så får vi en motpartsrisiko, en likviditetsrisiko mellom bankene. Og dette vil også dempe lysten til å lager for mye penger, rett og slett. Arne Kloster, han er også inne på Vinje, så de fleste andre når de skal snakke om penger. Han har en bra treffende kommentar her, for han skriver jo at om Vinje og penger så størkner svette. Svært treffende formulert. Men i dag, med visshet om at kredit skaper penger, kunne han ha lagt til at penger er svette, så enda ikke er svette. Det er jo ganske presist formulert. Det er jo da essensen i den kreditbaserte pengesystemet vårt. Her er bare en figur som viser litt hvordan det ser ut fra bankens side. At balansen i en bank og balansen til privatpersoner, så da tek opp lån for eksempel. Aktiva og passiva i de to siden. Både hos banken og hos Kari og Ola. Ikke vi skal dvele så mye videre. Men, ja, så jeg tykker med, jeg var litt i tvil. Dette kurset er jo absolutt ikke noe investeringskurs. Det er ikke noe råd om investering i bitcoin eller andre kryptovaluta. Samtidig så er bitcoin-kursen en slags elefant i rommet, om du vil. Altså, vi kan på en måte ikke unnlate å nevne at det er stor oppmerksomhet, og for mange er det en stor motivasjon. Og da tenker jeg at å nevne et par modeller for prisprojeksjon, det kan være på sin plass likevel. I alle fall så er det viktig at de har vært borte og kjenner til begrepet. Den mest kjente modellen heter Stock to Flow. Det er også beskrevet en S2F, som vi ser, og det er altså forholdet mellom i bitcoin sitt tilfelle forholdet mellom bitcoin i omløp og årlig tilførsel av nye bitcoin. Altså dagens beholdning av bitcoin delt på årlig tilførsel. Det gir et tall.
Og til større da tallet, til større skal da, til høyere skal da kursen eller prisen være. Dette har jo vært brukt en god del i forbindelse med guld. Her er denne figuren er brukt ikke halverings tiden, jeg ser ulike trinn i på grafen, men en litt annen, litt andre tidshorisonter, men det har på en måte ikke så mye å si da, fordi i det store hele så er det jo halveringstidspunktet som er dominerende her. Og det ser jo at priskurven følger jo den forventet pris kurven ganske presist her. Må si at dette modellen er omdiskutert. Han har vel ikke noe stor støtte forskningsmessig. Dette, du kan si at dette er jo en empirisk basert modell, og empirien så langt tilstår jeg at den modellen har en del for seg, så jeg har ikke gjort et spesielt søk på i akademisk litteratur om, om det finnes noe skrive om modellen. Det burde jeg selvsagt gjort da. Jeg sier det etterpå, så kan jeg heller komme med en oppdatering neste gang. En annen modell er liggende for så vidt da, men det er da en ganske vi kaller regnbogemodellen. Igjen ikke noe vitenskapelig basert. Igjen kanskje mest empirisk og tilbakeskuende. Men uansett, denne er basert på en logaritmisk regresjon. Og logaritmisk regresjon, vi kan si det, er det avtakende eksponentiell vekst. Altså, kursutviklingen er eksponentiell, men avtakende eksponentiell. Da får vi i kurveforløp som ligner på det der. Stiger bratt i starten, og så jabner han seg flatene ut mer og mer. Men også at det her er det logaritmisk skala her på y-aksen. Slik at det som ser ut til å være en liten stigning her, er ganske store bevegelser likevel. Og den regnbogen, den spenner jo da ifra det de kaller basically fire sale, altså brandsalg, altså tømmelagret på grunn av katastrofe, til et overopphetet marked, maximum bubble territory, da er det full, ja, på toppen av bobla, rett og slett. Og nå skal vi da være slik etter denne da, eller merke, noenlunde midt i. Men igjen, det er ikke vitenskapelig belagt, men i et historisk, altså empirisk perspektiv, så ser det ut som gir mening. Så over på noe nye i dag, og det er jo det som vi kan kalle stabilitetsvaluta. På engelsk stablecoin. Og det er en kryptovaluta som har som mål å ha stabil kurs mot en kjent fiat-valuta. Vanligvis amerikanske dollar, altså USD. Og da en til en mot USD, altså en enhet av kryptovalutaen motsvarer en amerikansk dollar. Det finnes det også stabil valuta som er knytt mot euro, mot britiske pund, japanske yen. Ja, de store vanlige valutaene med andre ord. Men amerikanske dollar, USD, er den absolutt dominerende og langt over 90%, kanskje nærmere 100% er i USD. Senere, om ikke lenge, så skal vi jo se på
amerikanske dollar og hegemoniet den valutaen har globalt. Ja. Det er jo det er amerikanske dollar som gjelder overalt, og i kryptoverden når vi skal veksle inn og ut. Stabilitetsvaluta, stablecoin, det er ikke ekte kryptovaluta, slik som vi har lært å kjenne kryptovaluta. De er sterkt sentraliserte. De er da eide av private, ikke private, men private firma. Det er firma som rett og slett utsteder, som lager disse og kontrollerer de. Så slik sett så er det null desentralitet der. I, for å si, de fleste stabilitetsvaluta. Da finnes det også desentrale stabilitetsvaluta, skal komme inn på. Stabilitetsvaluta har en viktig oppgave. De er viktige og populære fordi de er bru mellom vanlige penger, fiat-penger og kryptovaluta. Fordelen med, ja, vi skal se på fordelen, men for mange så vil det være aktuelt å veksle fiat-valuta inn i stablecoins, altså stabilitetsvaluta, i en slags totrins investeringsoperasjon. Først veksler du inn i stabilitetsvaluta, for da kan du raskt handle i de kryptovaluta du måtte foretrekke. Hvis du, dette er jo først og fremst de som handler mye, og handler mye forskjellig. Hvis du bare investerer i, la oss si du bare investerer i bitcoin, og du ikke driver, for all del ikke driver med daytrading, altså daghandel, men si at du investerer mer eller mindre fast, så en gang i måneden, i forbindelse med lønnsutbetaling, hvis du er heldig å ha lønnsutbetaling, så er det jo på sett og vis ikke noe poeng å bruke stabilitetsvaluta. Da har du en ganske grei handel som like godt kan gjøres direkte fra, la oss si, norske kroner til bitcoin. Da går fint an. Så dette er jo mer for altså mer avansert handel, mer høyfrekvent handel, og mer, skal vi si, diversifisert handel, altså du handler med mange ulike kryptovaluta. Fordelen her er jo da at vekslingen mellom ulike kryptovaluta, mellom stabilitet, stablecoin og da sier bitcoin, ethereum, andre, det går lynraskt, fordi dette er stabilitetsvaluta deler jo den egenskapen om at de er digitale. Og like raske som kryptovalutaen skal handles i. Så har du først investeringssummen din i stabilitetsvaluta, så går det lynraskt å kjøpe ulike, investere i ulike kryptovaluta. I det som heter DeFi, altså desentral finans, så da har fått et voldsomt omfang egentlig i de siste par årene, så er stabilitetsvaluta helt sentralt. Det kunne vel knapt eksistert, det kunne vel ikke eksistert uten stablecoins. Det hadde vært mye vanskeligere i alle fall. Så det, og det er nok en viktig driver for den store interessen for stabilitetsvaluta, og den store markedsverdien, høye markedsverdien som disse valutaene tross alt har. Jeg tror DeFi er kanskje den sterkeste driveren i øyeblikket. Og det er DeFi som også presser rentenivået opp, slik at du får en mye høyere rente på stabilitetsvaluta enn du får på fiat-valuta. Og så har du investeringssummen din i Tether, for eksempel, så en av de, så den største stabilitetsvalutaen, så kan du få vanskelig høyere rente enn om du hadde hatt den i amerikanske dollar eller norske kroner. Det er ganske stor forskjell.
Og det er jo blant annet fordi risikoen er mye høyere. Ja, så risiko er jo da selvsagt den store ulempen her. Dette er risikabelt. Stabilitetsvalutaen er som sagt privat eid. Ingen garanti for at ikke dette kan gå helt alle. Konkurs, andre ting skjer. Og du mister da alt. Ingen garantier for deg som kunde her. Det er sentralisert. Det vil si at det er åpent for sensur og transaksjoner kan stoppes. Og det har vært et, vi ser nå i USA at ulike reguleringsmyndigheter sikter seg inn på stabilitetsvaluta, stablecoin. De ser den delen som den kanskje mest risikofylte i kryptoverden for øyeblikket. Og kanskje også den som blir, for de er det den enkleste å gå inn og regulere. Så der kan vi nok vente at det skjer ting om ikke ja, i fremtiden og i nær fremtid. Det kommer ganske klare signaler på at det her skal rydde stopp. Og klart, en mer regulering her er jo ikke nødvendigvis ulemper. Det kan være ulemper på noen områder, men det er klart det kan også være en fordel her. Så akkurat regulering, der må vi plassere både under fordel og ulempe. Alt etter hvilken type regulering det blir. Noe som har vært ymtet om, men som absolutt ikke er bestemt, det er jo at for eksempel det er bare banker som kan ha stablecoins i USA. Så nok vil det bli en, da vil det nok si at det har tippet mer over på ulempe enn på fordelet. Det er jo ønskelig for reguleringsmyndigheten å få dette inn under en velkjent del av finanssystemet, det er klart. Men for brukeren i kryptoverden vil det neppe være noen fordel, tror jeg. Ja, jeg lurer på om vi, før vi går inn på går løs på Tether, så da er den første og største stabil valutaen. Jeg ser jeg kaller det stabilitetsvaluta. Jeg kan vel heller kalle det stabil valuta. Kortere og greiere. Drømmer rett opp. Jeg tror vi tar en pause her, og så går vi løs på Tether når vi da er tilbake om ca. 15 minutter. Da begynner vi å vare til. Men jeg får delt skjermen. Håper jeg ser presentasjonen. Hva er det da? Litt på, skal vi se. Ja, vi får si fra hvis, men nå skal de få forhåpentligvis ha presentasjonen oppe. Og vi var kommet til stabil valuta. Stabilitetsvaluta var et litt klønete begrep. Stabil valuta. Tether er altså den første, var den første, og den er den fortsatt den største og dominerende stabil valutaen. Betegnelsen, det som heter ticker på engelsk, USDT, eller valutakode, som vi sier. Det er vel valutakode som er rett her. Kryptobørsen Bitfinex står bak på en eller annen måte, men Tether Limited, eller Tether Holdings Limited, er vel hovedselskapet heter det, det er eget firma. Men det er klare, det er knytninger til Bitfinex. Noe av problemet med særlig Tether er
at det ikke er mye transparens i eierforhold, og heller ikke reserver som vi skal komme inn på. Tether ble etablert i 2014, mener jeg det var, og ble først etablert oppå Bitcoin, altså via dette her laget, skal vi kalle det abstraksjonslaget Omni, Omni Layer, så gjorde det mulig å lage på sett og vis nye valuta, andre valuta, token da, om du vil, oppå Bitcoin. Ikke så enkelt så det er i Ethereum, og dermed, og etter hvert, når Ethereum da ble etablert og ble sett i drift i 2015, så kom Tether fort på Ethereum, og ble etter hvert, Ethereum ble den dominerende plattformen, og er det fortsatt. Men Tether eksisterer også på andre, mener det også eksisterer på på blockchain og kryptovalutaen Tron, og kanskje andre også, det er jeg litt usikker på. Tether er også først og fremst koblet mot USD, altså amerikanske dollar, så da valutakoden USDT tyder på. Men det finnes også Tether-varianter som er knyttet mot andre, mot euro og mot japanske yen, så vidt jeg vet. Så det er flere, knytt mot flere valuta, men det er USD så er den totaldominerende, så det er den vi konsentrerer oss om. Økende gebyr på Ethereum-kjea har jo også ført til at både Tether og andre tokensystem ser etter andre blockchain og for å huse valutaen, så å si. Og målet for Tether så for andre stabil valuta, det er jo å holde en stabil kurs på 1. Altså 1 Tether skal være verdt 1 amerikansk dollar. Og historisk så har jo Tether stort sett klart å holde det som vi kan kalle pari-kurs, altså holde lik verdi mot amerikanske dollar. Enkelt avvik, men skal se her, ikke så ikke store avvik. Men det store spørsmålet til Tether er jo hva slags sikring har de for kryptovalutaen, for alle Tether som er i omløp. Hva er reservene der da? Og hvem er det som går god for den reservene? Dette har vært et spørsmål nesten helt siden Tether ble sett i gang, og det er fortsatt et litt åpent spørsmål og heftet en ganske stor usikkerhet til, til reservene og revisjonen. Pari er altså, betyr italiensk, muligens latinsk, det jeg ikke stod i latinsk, men det betyr i hvert fall lik, og altså lik verdi. Pari, paritet. Interessant akademisk artikkel for 2019-2020 så heter What keeps stablecoins stable? Litt ganske omfattende artikkel, men der er det en del interessante ting. Og de ser figuren under her, så da viser jeg et histogram, så viser spredningen på Tether-kursen opp mot USD i perioden 2017-2019. Og de ser at det er ganske små avvik, pluss minus 0,00, altså. Små avvik fra lik kurs. Og hva er det som regulerer verdien av Tether? Hvordan blir den altså slik akkurat titelen på forskningsartikkelen, hva er det som stabiliserer stabil valuta? Hva er det som holder kursen stabil? Og det er jo
egentlig tilbud og etterspørsel grunnleggende sett. Når amerikanske dollar, altså når fiat-valuta kommer inn I systemet, så blir nye tether laget tilført. Og når amerikanske dollar USD blir fjernet eller tatt ut, så blir ska I alla fall tether bli fjärna ifrån omlöpet. Och det är ju det där en del av spörsmålet ligger, men för att kursen ska hålla sig mot USD så måste detta ske. Och en viktig mekanism I att hålla kursen stabil är det som heter arbitrage. Det är aktörerna, investorer som egentligen är med och håller kursen stabil. Och då gör det vi att utnytta viss tether skulle avvika ifrån USD enten positivt eller negativt så öppnar det för arbitrage möjlighet alltså utnyttning av kursskillnader. Arbitrage är att utnyttja kursskillnader så står det här. Och det är detta som håller systemet I så ska hålla systemet I likevikt. Sammen med tilførselen og fjerningen av tether. Og den syklusen som vist I figuren her, den viser jo at hvis vi starter på einaren her, hvis tether skulle bli värt mer än hvis en tether är värt mer än en dollar så må tether mängden avkast må mer tether I ut I markedet och så menar jag att denna triaden här skulle väl egentligen vara omvänt då alltså prisen under en dollar så må tilførselen eller så må beholdningen av tether begrenses. Da må tether ut av sirkulasjon. Slik sirkulerer dette, og slik skal dette da helst oppnå likevekt og stabilitet. Og I stor grad så har det gjort det. Så det ikke det vel ikke disse mekanismene som problemet. Det jo mer hva ligger bak her. Detta tog jag ut I år kväll och det då här ser man att detta är på Coin Market Cap och Tether har då en position som nummer 5 på listan över marknadsvärde. Alltså jag tror vi har snackat om detta för men jag hade mulle förbehåll om dessa här taljor I begreppet här för här är det mycket både usikkerhet och useriositet men vi får ju bara ta det talet här och värderingen för där det då men oavsett då är det följer den listan så är har tether in tether I omlopp har en värde på cirka 70 miljarder dollar underkant av 70 miljarder dollar så då ger det en femte plats men mer intressant är alltså I helt enkelt hvis de ser på enten coin market cap eller andra tillsvarande översikt över kryptovaluta det är fort att se sig blinde på två ting först kursen som jag sagt den är ju kanske den viktigaste när du in och ser på den och så är det då marknadsvärde market cap men det minst lika viktigt att se på volym och cirkulerande alltså antal I omlopp. Alltså nu har jag sett ringgrund fel tal här. Det skulle egentligen vara volymen jag ville framhäva för det glömde den cirkulerande supply för det är ju så sagt identisk med market cap. Det är volymer som är intressant här. Och det är då handelsvolym. Kommer ju bli omsett I löpande de sista 24 timmarna. Och här ser det att Tether är då bland de fem första här suverän mest
omsett. Det är dubbelt så stor, dubbelt så hög omsättning av Tether så det är för exempel av Bitcoin. 56 miljarder USDT har varit omlöp sista 24 timmar. Det är ju, hvis vi ser det upp mot den totala behållningen så är det ju en ganska hög procent av alla Tether i omlöp. Så det är detta som är det viktiga talet. Så det säger lite om hur mycket blir, hur stor aktivitet är det i valutan. Och detsamma kan du ju se på när det gäller, hvis vi glömmer Tether för ett ögonblick då, så är den är lite egen klass bland de fem första här, så kan man ju se på volymen, omsättningen i Bitcoin, Ethereum, Binance Coin och Cardano. Bitcoin suveränt högst med 28 av dessa fyra då. Ethereum på halvparten. Det har varit tidigare, det har varit var större omsättning i Ethereum än i Bitcoin, men nu har det snudd, så nu är Bitcoin dominerande på det området, och vi ser att de två andra valutan här, Binance Coin och Cardano, är ju mycket mindre aktivitet. Och hur den aktiviteten består av kan en ju också börja, det får man väl inte svar på. Så ja, här är mycket, så både Merkel och kanske till och med Muffens. Men se också på volym. Inte bara på pris och marknadsvärde. De fem, alltså Tether är fortsatt den dominerande kryptovalutan, alltså stabilvalutan, och är större än faktiskt de andra tillsammans. Och här listar upp de fem största här. Tether och USD coin är ju också stor. Det är den som växer mest och den har tagit kraftigt in på Tether. Det har han, själv om man fortsatt är under halvparten så stor i volym, så är det den som har störst växt, tror jag. Och det är ju egentligen bra att Tether sin dominans blir reducerad, för med tanke på all osäkerheten så är runt Tether. Vi har Binance USD, så en stabil valuta, så då kontrollerat av Binance. Binance såg de var ju också på, har ju sin egen kryptovaluta, sin egen blockchain, smartchain, har växlingstjänster. Alltså Binance är inne på de så att säga alla områden innanför krypto. DAI är en speciell stabil valuta. Den är, ja, han startar i alla fall ut så en decentral stabil valuta baserat på Ethereum, så vitt jag vet. Och det är en upphavlig dansk person som står bak här, Rune Christensen tror han heter. Den decentraliteten, den har nog dessvärre varit svekka från att ha varit ganska så decentral i från starten, och så har han dessvärre varit mindre decentral. Men DAI är, du kan säga, DAI är en centralbank implementerat med smarta kontrakter. Det är väl den enklaste och kanske mest precis definitionen av DAI. Hvis du hade kodat en centralbank så hade den kanske sett ut som DAI. När jag säger att den har varit mindre decentral så är det för det att den har fått stor del av reserverna sina i USDC, alltså USD coin. Så då är en helt centraliserad stabil valuta, och därmed så måste ju DAI en del av en stor del av decentraliteten sin. USD coin kan bli stoppad med bara en regulering ifrån USA, så det är lite så skattigt för att
akkurat da velta, det ville få store følger for blant annet deg og mange andre. Det har vært mye spekulasjon i Tether sin situasjon og den systemrisikoen som ligger i usikkerheten rundt både eiersiden, men ikke minst reservene som Tether påstår at de har. Det var et innlegg i Dagens Næringsliv for vika eller to siden, så vi lyste dette problemet. Han som skrev dette tok jo kraftig i da, og mente at hvis Tether skulle få problem, kollapsa eller på en eller annen måte forsvinne da, så kunne det ja, nærmest ødelegge hele kryptouniverset. Det er nok en stor overdrivelse, det er ikke tilfelle. Skulle Tether gå under, så ville det få ganske mye å si på kort sikt. Det ville være uheldig, og ville nok sende kursene ned over alt, sannsynligvis. Men det ville på ingen måte være ødeleggende. Tvert imot så vil det kanskje være litt slik som utviklingen på gravesiden i Kina, at det blir på en måte et sjokk som systemet absorberer, og så kommer det ut sterkere i etterkant. Så om Tether skulle forsvinne, så vil det i det lange løpet bare være en positiv ting, selv om det ville skape problem på kort sikt. Tether har jo hele tiden påstått at de har 100% USD, altså amerikanske dollarreserver, og de har like mye dollar som de har Tether. Det er jo det de sier utad. Og så har de vært lite flinke, skal vi si da. De har vært uvillige til å oppgi reservene sine, konkretisere de, og de har vært uvillige til å la uavhengige revisjonsselskap dokumentere reservene. Men i mars i år, så en del av en avtale med reguleringsmyndigheten, så måtte de, får vi si, oppgi hvor reserver de sitter på. Og det var, vi får si at den uroen som har vært rundt det der, var på en måte ikke mindre, fordi det var synlig for de fleste at her var det mye uklart og usikkert selv etter den offentliggjøringen. Vi oppgav da at de hadde 75% kontanter og kontantekvivalenter. Og bak da, vi skal se på hva som ligger bak da begrepet, for det er jo ikke godt å si hva det kan være. De hadde 12,5% i lån til andre bedrifter, så de ikke hadde noen nær tilknytning til, påstår de. 10% i fond og edle metall, og det er 1,6% i andre kryptovaluta. Da at de skulle være sikre av andre kryptovaluta er jo en, ikke noen bra ting, da, for det er jo på en måte en slags selvforsterkende intern sak. Så når det først begynner å bli gale, så vil jo det vil være en systemrisiko i det. Kontanter og kontantekvivalenter, så da utgjorde nesten 76% av reservene, var da kommersielle papir, altså kommersielle verdipapir. Hva det kan være? Det kan jo være så mangt da. Det kan vel være både, jeg rekner med det kan være både aksjer og obligasjoner. Det var så vanskelig å si når ikke de oppgir noe nærmere, så er det, og ikke vet vi hva selskap kan det være i. Er det for eksempel obligasjonslån eller aksjer i det kinesiske selskapet Evergrande? I så fall så vil jo varsellampen blinke rødt, så det holder. Så vi er ikke så mye klokere utifra den spesifikasjonen som vi har fått her.
kontanter, ekte kontanter, amerikanske dollar, og for meg går ut ifra, utgjør det faktisk bare i underkant av 4% av beholdningen. Så da at de holder en amerikansk dollar for hver tether, jo en sannhet med ganske store modifikasjoner. Da. Men dette det vi vet etter offentliggjøringen. Fortsatt usikkerhet rundt tether. Så kom jo Facebook i 2019, sommeren 2019 med en lansering av kryptovalutaen Libra. Og det skapte stort oppstyr. Og det var kanskje det som for alvor sette kryptovalutaen på det politiske kartet i det minste. Da fikk jo rett og slett politikerne til å vakne. Det er klart når en gigant som Facebook offentliggjør planer om sin egen valuta, så er det ganske både oppsiktsvekkende, kanskje ikke så oppsiktsvekkende, men i hvert fall er det grunn til å følge med, for det kan jo potensielt få stor innvirkning, stor betydning. Den heter Libra, og senere han ble døpt om, han heter vel kanskje i dag Diem, hvis ikke han har skiftet navn enda en gang da. Styresmakten, og i USA da først og fremst, ble rett og slett teknet på sengen. Det er en ting som de liker ganske dårlig. Og de kallet ganske fort Facebook inn til høring i kongressen. Jeg lurer på om jeg skal, jeg har lyst til å spille av den høringsuttalelsen til til Meltem Demirers. Jeg tror vi tek oss det. Det er 5 minutter og jeg tror vi tek oss 10 da, hvis dette fungerer. Skal vi se. To recognize Ms. Demirers, you are now recognized for 5 minutes for your to present your oral testimony. Auto-oversetting, so good afternoon, Chairwoman Tlaib, Ranking Member McHenry, and members of the committee. My name is Meltem Demirers, and I am Chief Strategy Officer of CoinShares, a digital asset management firm that operates across 4 jurisdictions, including the United States and the European Union. As of today, we manage $800 million in assets on behalf of thousands of investors. I'm also here to share my insights as a business owner, an investor, an advocate for and user of cryptocurrencies. Today, I'd like to discuss cryptocurrencies, mainly Bitcoin, emphasize why Bitcoin is different from Libra. And outline what that means for innovation here in the United States. So let's start with Bitcoin. Bitcoin is the best known.
Now I'd like to recognize Ms. Demirs. You are now recognized for 5 minutes to present your oral testimony. Thank you. Good afternoon, Chairwoman Tlaib, Ranking Member McHenry, and members of the committee. My name is Meltem Demirs, and I am Chief Strategy Officer of CoinShares, a digital asset management firm that operates across 4 jurisdictions, including the United States and the European Union. As of today, we manage $800 million in assets on behalf of thousands of investors. I'm also here to share my insights as a business owner, an investor, an advocate for, and user of cryptocurrencies. Today, I'd like to discuss cryptocurrencies, mainly Bitcoin, emphasize why Bitcoin is different from Libra, and outline what that means for innovation here in the United States. So let's start with Bitcoin. Bitcoin is the best known, most valuable, and most established cryptocurrency. Bitcoin is 3 things. Bitcoin is a technology, Bitcoin is a network, and Bitcoin is also a cryptocurrency. Now, Bitcoin as a technology is not regulated. Much like the internet, the Bitcoin network could be considered a public good. However, the companies being built to provide products and services on top of the Bitcoin network are subject to regulation in their respective jurisdictions. Over the last 5 years, I've built 3 investment firms and invested in over 150 cryptocurrency-focused companies in over 30 countries. Fully over half of those companies have been incorporated in and operated from the United States of America. The United States enjoys a robust, well-developed capital market and boasts a long track record as a place where innovators can build businesses. These 150 companies now employ nearly 5,000 people in cities like San Francisco, Charlotte, New York, Boulder, Austin, Atlanta, but also London, Singapore, Zurich, and Berlin, just to name some. Cryptocurrency has reached a point of inevitability. It is inevitable that the Bitcoin ecosystem will continue to grow and contribute to the digital economy. The question is where? The traditional approach of drawing a regulatory perimeter, which has been used in the past to establish jurisdiction, is challenging to apply in this digital world that is not constrained by the physical borders of the past. We're seeing a wave of interest in cryptocurrencies and countless imitators which borrow some features of, but are decidedly not cryptocurrencies. Libra is not a cryptocurrency. I'm not here to pass judgment on Facebook or its efforts, and I commend their altruistic aspirations, but they are just that, aspirations. First, Bitcoin is decentralized, which means no entity or group has the power to block or censor the use of the network. Libra is centralized. A small group of companies will have the ability to block and censor transactions. Second, Bitcoin is its own asset, backed by its own scarcity and the demand for it. There is no entity that holds assets that give Bitcoin value. Libra, in contrast, is backed by a pool of assets that are domiciled abroad. Asset management is a regulated activity. Lastly, Bitcoin is permissionless, meaning anyone in any part of the world has the ability to enter and exit the network without requiring permission. Libra is permissioned. The Libra network is controlled by a private group who will determine who has permission to access this network. The Bitcoin network supports thousands of companies all around the world. Libra benefits one entity, Facebook. Facebook is not a public entity. It's a privately owned for-profit company. Libra may represent an exciting opportunity for Bitcoin, but it cannot and should not be compared to Bitcoin. Like the internet, it is critical that Bitcoin remains open for permissionless innovation. Companies here in the United States serve tens of millions of customers, service billions of dollars of regulated legal commercial activity, and employ thousands of people who are building on Bitcoin and cryptocurrency networks. While the Bitcoin community is global, we should endeavor to keep companies here in the United States, regulated under our laws, where benefits accrue to the American people and the economy, not to foreign jurisdictions. The decisions you make now will determine the future of these open, permissionless technology networks and capital formation.
That future is not 5 or 10 years away. It is here and it is now. I urge you to view Bitcoin as open public networks that enable innovation and growth, and to treat Libra and its future imitators, and there will be many, in the context of the facts, private efforts led by corporations holding billions of dollars of the public's money. These things are not Bitcoin and are not cryptocurrencies. I thank you for your time and look forward to your questions. Ja, det var Milton Demirers. Institutions, where would major corporations turn to conduct their business? Vi håper at presentasjonen. Jeg skal ikke si at det var Milton Demirers som gjorde at Facebook initiativet stoppet opp og ikke har kommet på luft I så langt, men at det da var en klar og tydelig uttalelse, det ingen tvil om. Det var, ja, hun sette skapet på plass for å si det slik, og gjorde det ganske klart hvordan forskjellen på Bitcoin og da Facebook sitt initiativ. Og Facebooks initiativ jo egentlig et stabilvaluta-initiativ. Må sammenlignes med stabilvaluta, ikke med kryptovaluta ellers. Ja, den første planen der, mens det fortsatt heter Libra, var jo å holde en I korg, så å si, I basket, og, med ulike valuta, altså amerikanske dollar, euro, britiske pund, japanske yen, og så til forveksling lik den valutaen som IMF kontrollerer og opererer, så heter SDR, Special Drawing Rights. Når IMF gir støtte til land, så det ofte I form av såkalt SDR. Så då är en blandning av en valuta som är sett sammen av de största valutan I världen. Amerikanske dollar, euro, pund, yen. Ja, ett visst och kinesisk yuan är inne I den och ett visst stödelsesförhåll. Så då kan växlas in I andra valuta. Men Styresmakten de skjøt dette raskt ned, og først og fremst fordi de så dette helt klart som en trussel mot amerikansk dollar. Og de kunne restet ikke godta det der. Så Mark Zuckerberg ble kallet inn, og de gjorde det ganske klart at han måtte tilbake og komme opp med noen annet for at dette skulle kunne gå gjennom. Litt overraskende, det litt overraskende at ikke Facebook skjønte dette, med mindre de da var voldsomt lure og brukte en strategi. La oss presentere noe som helt uspiselig for politikerne, og så har vi den andre løsningen på lur etterpå. Men så langt så det ikke ting som tyder på at det da var strategien. Det virker faktisk som de gikk all in for Libra, og det ble rett og slett bare skåten I. Fortsatt ikke nok system lansert eller valuta lansert fra Facebook. Og sentrale folk fra det prosjektet har plukket opp på andre initiativ, så jeg vet ikke, det ser ikke så, akkurat nå ser det ikke så bra ut, men dette kan jo bli en realitet, det ikke godt å si. Den nye planen til Facebook jo blant annet at valutaen skal knyttes 1-1 mot amerikanske dollar. Altså, det blir en stabil valuta på linje med Tether og USDC og de andre. Så rekker vi litt om digitale sentralbankpenger også, så I Norge blir forkortet DSP. Og dette har jo versert I noen år, og på en måte et
slags statlig svar på kryptovaluta. På den andre siden så det også et svar på den stadig minkende bruken av fysiske kontanter. Kanskje mest det siste, tror jeg. Sentralbankene ser at de er ferdig med å... Altså, dilemma deres at de til slutt ikke har nok direkte kontroll med pengedanning. Altså, de har ikke penger de selv utsteder og kontroll på. De har kun indirekte kontroll og gjennom bankene sine kontopenger. Og de vil nødig gi opp den muligheten til å ha egne penger, slik de fortsatt har, av flere grunner. Og Norges Bank, de definerer digitale sentralbankpenger så allmänt tillgängliga elektroniska pengar utstedt av centralbanken. Och pengarna vill bli en fordring på centralbanken i den officiella pengarenheten i Norge, norska kronor, på samma måte som kontanter. Så det vill bli digitala representationer av fysiska kontanter och få de samma egenskaperna. Plus då det som digitaliseringen ger. Och på engelsk heter jo dette Central Bank Digital Currency, CBDC, så det etter kort har vært kjent så i forkorting. Og motivasjonen er jo da, som sagt, den stadig reduserte kontantbruken i samfunnet, og at bortsett fra sentralbankreserver, så da er penger som på sett og vis ikke ser, så står sentralbanken snart uten i alle fall synlige penger. Og da er de vil som sagt ikke, helst ikke gi opp den delen av aktiviteten sin og kontrollen sin. Det er også for å være litt føre var og ha et alternativ klart den dagen det er i praksis ingen fysiske kontanter. Og så vil jo de digitale sentralbankpengene gi andre muligheter enn de fysiske kontantene. De vil både gi flere muligheter, men de vil også gi, vi vil også miste fordelen med dagens kontanter. Ja, spørsmålet vi kan si litt om Kokonomics. Vi skal prøve å sette av et par minutter da, helt på slutten. Digitale sentralbankpenger ligger et stykke frem i tid. Det har vært mye utredning og fortsatt utredning, og de vet at der nye kryptovaluta oppstår bare fra en dag til neste, så bruker det offentlige og staten lenger tid. Og det er klart at det er mange hensyn som må takast her. Det er jo ikke bare å gjøre kontantene digitale. Det er en del utfordringer. Nesten alle sentralbanker rundt om i verden jobber med dette. De som kommer lengst, det er jo først og fremst Kina, så har en digital yuan i under utprøving, pilotprosjekt. Sverige har også kommet mye lenger enn Norge, og har også en pilot med den såkalte e-krona. Det er to alternative løsninger sentralbanken ser på, og det ene er det vi kan si det vi kan kalle kryptovaluta-alternativet, altså at de digitale sentralbankpengene ligger på kanskje i blockchain eller en tilsvarende teknologi, og at du håndterer dette og gjør noe lommebøker som minner om kryptolommebøker. Den andre alternativet er at
alle brukerne får en konto i sentralbanken. Og da vil det ligne mye på kontoen du har i bank, den banken du bruker i dag. Og begge disse alternativene har sine utfordringer som vi skal se litt nærmere på, tror jeg, neste gang. Men jeg tror vi avslutter denne presentasjonen her. Her en del av de utfordringene og testingene som fortsatt skal, altså de skal fortsette med i videre utprøving i regi av Norges Bank. Jeg kan også si en ting til den rapporten som jeg la opp så pensum her. Der kom de i skade for å, jeg vil si, de kom i skade for å nevne Bitcoin SV, så, ja, så et av flere, en av flere alternative tekniske løsninger de hadde sett på og vurdert. Altså, da sperret jeg øynene opp, altså, da sa meg at det her, enten så mangler de helt kontakt, bakkekontakt her, for i Bitcoin-sammenheng så er Bitcoin SV, altså, hva skal vi si, untouchable, altså utinærmelig, altså du tek ikke en slik valuta, hvis du har litt seriøsitet, rett og slett. At Norges Bank nevner den var voldsomt overraskende, det må jeg si. Så da lurer du litt på hva slags rådgivere, hva folk har de snakket med i ute i kryptomiljøet. Ja, det var dagens presentasjon, og så var det KKnomics da. Vi ser om vi får opp det er da en økonomikonferanse som blir arrangert i Stavanger, og den, jeg vet ikke, han har vært arrangert i flere år. Hoveddelen er ifra neste onsdag, er det vel, 27. til 30. så da er lørdag. Og så er det da en, så Rune var inne på her, så er det da en hovedkonferanse inne i hele festivalen. Og det er jo da ganske kjente foredragsholdere og innenfor, kallet mainstream økonomi da. De vanlige deltakerne, the usual suspects, kan vi kanskje si. Men ja. Ja, KKnomics er jo så mye da, så bare for å finne selve, da sa du jo at det var flere, det er jo så utrolig mye her da. Du får nesten bare gå inn og kikke her på KKnomics sine sider. Og har de muligheten til å delta det. For er de i nærheten av Stavanger, så er jo dette noe som absolutt bør inn på agendaen. Men hvis de har muligheter og tid, hvis de er lenger under, så er det kanskje litt verre. Men det er mye spennende her. De får bare lete litt på siden og se på de mange godbitene som er her. Med da, så takk for i dag. Og så er det altså Anita Posch kommende torsdag klokka 9:45. Den vil de ikke gå glipp av, tror jeg. Da bør de prøve å få med. Og så har vi da også en
time etterpå, så får vi se hvor vi tar opp I den timen. Men takk for I dag, og fortsatt god mandag.